Anvendt statistikk. Vi fortsetter med kapittel 5, kontinuerlig stokastiske variabler, og skal nå se på standardavvik og prosentvis areal. Legg merke til at dette ligger under normalfordelingen, så det vi sier nå er gjeld for normalfordelingen. Så normalfordelingen, da er det to ting vi skal se på i denne videoen. Det ene er standardavviket, sigma, som skrives sånn som dette, den greske bokstaven sigma. Og areal under tetthetsfunksjon til normalfordelingen. Så husk også på at varians og standardavvik er et mål på spredning. Jo større varians og jo større standardavvik, jo større spredning. Og husk på at sammenhengen mellom variansen til en stokastisk variabel x og standardavviket er per definisjon sigma i andre. Så det betyr at hvis vi tar kvadratrota på begge sider, så er sigma lik kvadratrota av variansen, sånn som dette. Og husk det at variansen, altså den der, er litt vanskelig å tolke på en direkte måte, mens standardavviket er lettere å tolke. Så varians, vanskelig å tolke direkte. Den har blant annet da feil enhet i forhold til tolkning. Og hvis vi ser sigma her, den er lettere å tolke. Og sammenhengen mellom varians og standardavvik, det er jo gitt ved den formelen der. Så normalfordeling. Da ser vi det at hvis vi for eksempel da skal finne det arealet til under den tilhørende tetthetsfunksjonen til x, som er mellom tyngdepunktet og et standardavvik til venstre, da ser vi at hvis myen her er da et tyngdepunkt, så ser vi da at minus sigma, det er da, da har vi gått litt til venstre, og my pluss sigma, da har vi gått litt til høyre. Fordi at det der da er sigmaen, parameteren, er da et mål på bredden. Og akkurat det arealet der, eller den mulige verdien der, er tilsvarer da 68% av arealet, og hvor i all verden får det fra? Jo, nå skal vi først bare visualisere det. Det betyr at når vi går da my minus sigma til venstre, my pluss sigma til høyre, og da der myen er tyngdepunktet til grafen, da ser vi at det blå arealet her, det tilsvarer da 68%. Og vi skal vise ganske snart at når vi setter det inn da, i grensene i tetthetsfunksjonen og integrere, så får vi akkurat dette der. Så spørsmålet hvor kommer 68,2 fra? Ja, da må vi sette inn i integralet og regne. Så nå bare viser dere resultatet, og så skal jeg straks si litt om detaljene i prinsipp hvordan vi regner dette ut. Så ser vi også at vi kan ta og gå my minus 2 sigma til venstre og my pluss 2 sigma til høyre. Så da går vi my minus 2 til høyre der, og my minus 2 til venstre der. Og da ser vi at hele det arealet her, når vi setter det inn, får vi da 95,4% av arealet. Og hvis vi til slutt da tar my minus 3 sigma og my pluss 3 sigma, da ser vi at da er vi nesten hele arealet. Og da får vi da 99,7, så det er nesten hele arealet, ser vi. Legg merke til før jeg begynner å gå tilbake til formelen, at når vi tar 1 sigma her, så er det dette her som er et mål på sigma. Altså, den bredden der nå, det er et mål på sigma, og kalles ofte også halvbredde. Så det sier noe om hvor bred den her er, og hvis den har vært smalere, så har den vært høyere. Hvis den hadde blitt skvist inn sånn som dette her, så hadde sigmaen vært smalere, men da hadde den også blitt høyere, for at det totale arealet under grafen må jo per konstruksjon være lik 1. Så spørsmålet, hvor får vi da for eksempel 68,2 fra? Så hvis jeg da tar bare et konkret eksempel, her nå, den der, hvor får vi det fra? Jo, det er da det arealet der. Så hvis jeg da tar og regner ut da sannsynligheten for at x ligger mellom a og b, og hvis a-en vår er da sigma minus b,
minus my minus sigma, og b er lik my pluss sigma. Og så setter vi den a-en inn dit, og den b-en der inn dit nå. Og så regner vi ut det integralet her nå. Da ser vi at sigmaen og my kansellerer, og det tallet vi får ut da er 0,682 med 3 desimaler som nøyaktighet, og det er dette arealet her. Jeg tror faktisk også at i læreboka så har vi et eksempel der vi faktisk eksplisitt regner ut 68,2. Så legg merke til at det her vi snakker om nå, altså disse spesifikke tallene her, det gjelder altså for denne. Her skal det også være et integral som vi har glemt, fra A til B. Det x skal det være her. De eksplisitte tallene vi ser på her, det gjelder jo for denne sannsynlighetsfordelingen, altså normalfordelingen. Så la oss da bare summere opp den e-posten her. Nei, la oss bare oppsummere den videoen her. Nemlig at når vi har en normalfordeling, så har vi nå sett på standardavviket sigma. Og vi har sett på arealet under grafen til tetthetsfunksjon til normalfordelingen. Og da har vi funnet ut at den ser sånn ut som dette her, der når vi går et standardavvik til høyre og venstre, så tilsvarer det 68%, og det sigmaen tilsvarer altså den halvbredden her. Og hvis vi går 2 sigma til høyre og venstre, så er det 95%, og går vi 3 sigma til høyre og venstre, så er det altså 97,7%. Og disse tallene her kan være greit å ha i hodet, for det sier noe om hvordan normalfordelingen er, og om vi er da mer enn 1 sigma eller mindre enn 1 sigma, så sier det oss noe. For normalfordelingen er så sentral i statistikk generelt, at dette her er helt greit å ha i hodet, selv om du ikke trenger det, for vi har jo en bok og en tabell, en bok som vi kan slå opp i, eller bare google det, eller finne det ut på i GeoGebra. Men noe kan være greit å ha i hodet, så vi har laget en egen video på dette her, i forbindelse med areal og normalfordeling.